Det er ikke for tidlig om morgenen til å begynne å klappe, ikke sant? Det er lov, og det er bare liksom deilig å komme i gang. Terje Søviknes ble utnevnt til olje- og energiminister 20. desember 2016. Hva var noe av det første han gjorde? Det var å si ja takk til å åpne Enova-konferansen 2017. Ta godt imot olje- og energiminister Terje Søviknes. Ja, velkommen til Enova-konferansen 2017. Og gratulerer til Enova med ny logo. Her er det mye fornying for tida. Tusen takk for invitasjonen til å komme hit og åpne konferansen. Denne konferansen samler dere som virkelig utgjør den store, store omstillingen. Det er dere som har ideene, de store visjonene, og viktigast av alt, de gode prosjektene som skal bidra til at denne grønne omstillingen lykkes. Selv så har jeg vært ordfører i en årrekke, og fikk blant annet gleden av å realisere Oceana kunst- og kultursenter. Med støtte fra Enova så fikk vi vist hvordan et kulturbygg kan kombinere både estetikk og bærekraft. Ved hjelp av daværende, i hvert fall landets største solcellepanel og varmepumpe i sjøen, så fikk vi kutta energibruken med 2/3. Og i dag så kan ikke jeg klare å forestille meg Osbygda uten Oceana kunst- og kultursenter. Og så var det jo litt artig da at en FAP-ordfører kunne gå bort og hente Zero-prisen for årets beste lokale klimatiltak i 2011. Det er jo litt gøy! I dag så sitter det vel 800 stykker i denne salen. Og jeg håper at mange av dere har gode prosjekt, store prosjekt, spennende prosjekt, framtidsrettet prosjekt, som dere brenner etter å realisere. Og prosjekt som gjerne dere etter noen år vil si at søren heller, vi kunne ikke klart oss uten dette. Det er dere som representerer mulighetene, og muligheter skal vi diskutere mye under denne konferansen. Den nye økonomien er tema for årets Enova-konferanse, og vi lever i en tid der det skjer store endringer i måten vi produserer og bruker energi på. Klimautfordringer har skapt stor politisk vilje til endring. En vilje til å utvikle framtidsrettet energi- og klimateknologi, som kan gi oss muligheter til å videreføre en høy levestandard og en god konkurranseevne i næringslivet. Særlig vil vi bli utfordret til å skaffe energi på riktig sted og til riktig tid. Og vil da vår økonomi og vårt velferdssamfunn bli styrket eller svekket av disse endringene? Ja, det kommer helt an på hvordan vi håndterer endringene og hva ramme vi legger politisk. Klimautfordringene er alvor. Det samme er klimapolitikken. Regjeringen har satt seg som mål at vi skal ha 40% utslippskutt innen 2030. Og vi arbeider med en forpliktende avtale med EU for å sikre en svært så ambisiøs innsatsfordeling. Rundt halvparten av utslippene våre er lagt inn under EUs kvotesystem. Kvotepliktig sektor, der ligger olje og gass, der ligger industrien, og der ligger flytrafikken. Den andre halvparten av norske utslipp er ikke kvotepliktig. Og der er hovedtyngden på transport, jordbruk, bygg og avfall. Her ligger vi an til å få veldig ambisiøse nasjonale mål som krever konkrete utslippsbudsjett. Det kommer til å kreve innsats og omstilling, og da er det viktig å huske at vi er
i dette landet i en særstilling i Europa når det gjelder fornybar energi. 98% av kraftproduksjonen vår er fornybar. Det aller meste fra vannkraft, men også i stadig større grad og mer fra vind og sol. Vårt samlede energiforbruk har allerede en fornybar andel på imponerende 69%. Og til sammenligning så har EU da et mål om å øke sin fornybar andel til 20% i 2020. Ser vi på energibruk til oppvarming i bygg, så vil sektoren være tilnærmet utslippsfri når oljefyring blir forbudt i 2020. Da må kuttene fram mot 2030 komme inn forbi transport, landbruk, avfallssektoren, og vi må ta en del punktutslipp rundt omkring. Tiltakene blir på en helt annen skala enn det vi vil se i mange andre europeiske land. Og da må vi være effektive. Vi må innrette oss sånn at de ressursene vi bruker, ja, de utnyttes effektivt og gjør at vi når målene våre. Reduserte utslipp fra transportsektoren er avgjørende for om vi når de nasjonale klimamålene. Og Norge ligger langt fremme på nullutslippsbiler. Enova har blant annet bidratt med 50 millioner til støtte til grunnleggende nettverk for hurtigladere for elbil, slik at vi nå kan kjøre elbil i store deler av landet uten for mye rekkeviddeangst. Enova har også gitt 50 millioner i støtte til 4 hydrogenprosjekt, og vi ser stadig nye modeller knyttet til lav- eller nullutslippsbiler, og rekkevidden øker og priserne faller. Det er markedet i utvikling. Og det er den teknologiske utviklingen videre som kommer til å avgjøre hvordan vi håndterer transportsektoren videre, og hva biler vi faktisk kjører i 2030 eller 2050. Det vi kan gjøre er å legge til rette for utviklingen og hjelpe markedet på vei gjennom å støtte opp om infrastruktur for eksempel drivstoff i en periode fram mot det fulle lavutslippssamfunnet. Men vi skal være klar over at dette er tiltak som koster mye. Opp mot 10 000 kroner per tonn CO2 for de største elbilene. Og skal vi lykkes, så må vi også ta dette videre fra personbilmarkedet og inn mot tyngre kjøretøy, som varebiler, lastebiler og busser. Og det er her teknologiutviklingen vil hjelpe oss i fortsettelsen. Vi trenger busser både med og uten pantograf. Vi trenger lastebiler og andre tyngre kjøretøy med hydrogen og med batteri. Her må vi ha flere prosjekt som tester ut ny teknologi, og der vi kan se om dette fungerer i praksis og ikke bare i teorien. Norge er også en ledende sjøfartsnasjon med god kompetanse på miljøvennlige løsninger for skip og ferge. Og potensialet for miljøvennlig skipsfart er stort. Og det kan gi både fremtidige arbeidsplasser og verdiskapning over hele landet. De siste årene så har maritim sektor gang på gang vist at det er mulig å ta i bruk ny teknologi med lavere utslipp. I 2016 gikk Enova inn med støtte til flere aktører som ville elektrifisere eller hybridisere skipene sine. Og på enkelte fergestrekninger og inn forbi oppdrettsnæringer, så vil en klare å kutte utslippene helt. På andre fergestrekninger og annen type skipsfart, ja, så vil en gjennom hybridisering klare å ta ned utslippene dramatisk. Dette er prosjekt som jeg gjerne vil se mer av i årene som kommer. Og fortsatt så må en betydelig utvikling på plass for at disse løsningene skal bli lønnsomme. Men det skjer ved norske verft og i rederier. Og det som skjer her, det kan også bli eksportartikkel til resten av verden litt fram i tid. Det er bare 13 år til 2030, og vi må bruke de mulighetene vi har i dag for å skape framtidens løsninger. Vi må ikke gjøre alt her hjemme, men vi skal gjøre mye, og mye av det vi skal gjøre skal også kunne ha en global virkning litt lenger der fremme.
Det vi egentlig sikter mot er jo lavutslippssamfunnet i 2050, der vi skal ned mot 80-95% kutt, og det omfatter alle sektorer. Og da er det helt nødvendig å utvikle ny energi- og klimateknologi, for eksempel innen kraftkrevende industri, innenfor petroleumsektoren, innenfor bygg, innenfor energiproduksjon, og ikke minst transport, som jeg har vært inne på. Dette skal danne grunnlaget for et innovativt og verdiskapende næringsliv. Vi har forskningsmiljø, vi har teknologileverandører og bedrifter som ser muligheter i den grønne omstillingen. Innovasjon som foregår i små og store industribedrifter legger grunnlaget for lavere utslipp på sikt. Elkem, Arba, Hydro, Alcoa, Glencore og mange, mange flere er helt i front i sine bransjer. Om teknologien virker, og den tas i bruk av flere, ja, så vil det gi utslippsreduksjoner langt utover Kristiansand og Karmøy eller Farsund og Follum. Teknologiutviklingen som skjer i Norge kan nærmere bidra til reduksjoner i de globale utslippene. Innovasjon som foregår bidrar både til verdiskapning og kompetanseutvikling. Dere viser at vi kan ha en konkurransedyktig omstilling til et lavslippssamfunn. Og det er her jeg ønsker å se flere nye teknologiprosjekt. Et robust og effektivt kraftsystem er også en premiss for lavutslippssamfunnet. Vannkraften er og blir ryggraden i vårt energisystem. Tilgangen er regulerbar, den er utslippsfri, den er fornybar, og den gir oss et stort konkurransefortrinn. Vi har også fantastiske vindressurser i Norge, og jeg er veldig glad i dag for å kunne si at departementet har gitt konsesjon til bygging av Høgås og Joarknatten vindkraftverk i Marker kommune i Østfold. Altså ikke lenger bare på kysten, men også i en innlandskommune. Med full utbygging så vil dette vindkraftverket gi en årlig produksjon på rundt 200 gigawattimer, tilsvarende forbruket til 10 000 husstander. Elektrisk effekt vil fremover bli den største utfordringen for energisystemet vårt. Nye typer forbruk på sikt gir utfordringer for kraftsystemet, og vi må hele tiden tenke på forsyningssikkerheten. Nettopp derfor så gjøres det nå en stor jobb med å ruste opp og utvikle nettet vårt. Samlet skal det investeres mellom 100 og 140 milliarder kroner i overføringsnettet, strømnettet vårt, de nærmeste 10 årene. Klimatiltakene våre handler i stor grad om å erstatte bruken av fossil energi med fornybar kraft. Og forsyningssikkerhet handler om et velfungerende kraftmarked og bygge ny nettkapasitet, men også om å øke fleksibiliteten hos store og små forbrukere. I 2016 så gikk Enova sammen med NVE inn i en rekke prosjekt med nettselskap og kraftleverandører for å teste ut nye smarte strømmålere, også kjent som AMS. Smarte målere gir forbrukerne og nettselskapene mulighet til å hente bedre informasjon og beslutningsgrunnlag. Forbrukerne finner ut hvordan de kan bruke strøm mest mulig effektivt, og nettselskapene vil kunne planlegge og kanskje ta ned noe av investeringskostnadene sine på en bedre måte enn tidligere. Og innen 2019 så skal alle husstander ha fått installert nye smarte strømmålere. Enova har også vært inne i mange fjernvarmeprosjekt, slik at fjernvarme nå finnes i de aller fleste største norske byer. Bygg og anlegg har vært viktig for Enova, og en har gitt tilskudd til veldig mange ulike byggeprosjekt. Fjernvarme, godt isolerte bygg og smarte målere er alle med og gir et mer effektivt, sikkert og miljøvennlig energisystem. Og jeg håper å se flere prosjekt også på dette området som muliggjør en mer effektiv og fleksibel energibruk. I dette tredelte bildet,
Klima, teknologi og forsyningssikkerhet er det Enova er et sentralt virkemiddel. Rett før jul så inngikk Olje- og energidepartementet en ny styringsavtale med Enova for de neste 4 årene. Der dreier vi Enovas virksomhet for å møte disse nye utfordringene. Som dere ser så har vi ikke engang fått med oss at Enova har byttet logo. Men vi har i hvert fall, om ikke fornyet logoen i vår presentasjon, så har vi fornyet avtalen vår. Og i går avholdt jeg et foretaksmøte med Enova for å fornye formålet til Enova. Enova skal nå jobbe tredelt. Man skal bidra til å redusere klimagassutslipp. Man skal bidra til å styrke forsyningssikkerheten for energi. Og man skal, sist men ikke minst, jobbe for å heie fram og støtte teknologiutvikling som på lengre sikt kan bidra til å redusere klimagassutslipp. Den nye avtalen tar med det inn i seg det lange perspektivet vi må ha på denne omstillingsprosessen. Enova skal hjelpe fram gode alternativer til dagens løsninger. Enova skal bygge opp under varige markedsendringer, slik at lav- og nullutslippsløsninger på sikt blir foretrukne i markedet, og uten støtte. Da vil støtten få effekt langt utover utslippsreduksjoner knyttet til de enkelte prosjekt som blir støttet. Da vil de nye løsningene stå på egne bein. Styringsavtalen med Enova er kort, overordnet og tydelig. Faktisk veldig kort til å være en avtale som styrer en relativt stor pengebinge. I 2017 så er det forventet at Enova har til disposisjon 2,6 milliarder kroner til gode prosjekt der ute. Denne avtalen som nå er undertegnet er et uttrykk for den overordnede måten vi ønsker å styre Enova på. Vi i departementet gir føringer, ramme, klare mål, og så lar vi Enova få lov å peke ut hvordan de best mener vi kan nå disse målene. Vi gir de handlingsrom, gir de muligheter til å utarbeide program i nært samspill med næringslivet. De får utnytte kompetansen sin og kan gå i direkte dialog med mange av dere som er i salen om hvordan vi best kan nå de målene vi har satt oss for klimapolitikken. Og som FrP-statsråd så må jeg jo si at den type styring er jeg veldig glad for. Minst mulig byråkratisk, man kan jobbe effektivt, og man kan jobbe i tett relasjon til næringslivet. For det er næringslivet, det er forskningsmiljøene, det er de kloke hodene og de flinke hender der ute som kan bidra til at den grønne omstillingen faktisk blir en suksess. Men Enova står ikke alene i dette arbeidet. Det er sånn at vi har et sett med virkemiddel for å nå klimamålene våre. Jeg har lyst til å nevne ett av de. Forskning og teknologiutvikling er FrP-Høyre-regjeringens store prosjekt knyttet til klima. Vi har styrket derfor satsinger på energiforskning hvert eneste år så langt i denne perioden. Og sist, rett før jul, delte vi ut nye midler fra Norges forskningsråd. Totalt 483 millioner til 55 ulike prosjekt innenfor energiforskning. Hele tiden så må statlige midler brukes best mulig for å oppnå best mulig resultat. Og det må skje i nært samarbeid med næringslivet. Gjerne gjennom ulike typer former for spleiselag. I et sånt perspektiv så er det viktig å huske at det som i dag er nye og innovative løsninger og som støttes eller subsidieres, om man vil, fra fellesskapet, på sikt skal være de foretrukne løsningene i markedet uten støtte. Det er de teknologiene som klarer seg i markedet uten støtte, som vil bidra til at vi får de
de varige og store utslippskuttene som vi trenger. Og for å få det til, så må man altså spille på lag med markedet og bruke markedskreftene aktivt. Enova skal spille på lag med dere og hjelpe dere videre til å skape framtidsrettede, bærekraftige investeringer og produkt som vi trenger. Enova sitt arbeid handler i praksis om å finne løsninger, se mulighetene for verdiskapning i den nye økonomien, for vi trenger altså lønnsomhet her som i resten av næringslivet. Mange av dere er bedriftseiere, ansatte i privat sektor, og dere vet så inderlig vel at skal noe lykkes over tid, ja, så nytter det ikke med røde tall på bunnlinja. Vi må ha et grønt skifte med svarte tall på bunnlinja, skal dette lykkes. Dere som sitter i salen, alle 800 eller 850, spiller en viktig nøkkelrolle i dette arbeidet. Det er dere som skal være med og realisere de mulighetene som ligger der ute. Og jeg har en oppfordring til dere i dag. Det er mitt favorittordtak. Carpe diem. Grip dagen. Se mulighetene. Ta de. Omsett de i noe praktisk. Det er nå dere har muligheten. Og Enova skal være med dere på laget. Akkurat som Olje- og energidepartementet og jeg som ny minister er med dere på laget. Jeg heier dere fram. Håper dere får to fantastiske konferansedager her. Og ønsker dere lykke til med det viktige arbeidet dere skal gjøre for den store, store grønne omstillingen i Norge de kommende 10 årene. Lykke til! Tusen takk for oppmerksomhet. Vet du hva, statsråd? Du er tilgitt for at dere ikke hadde fått med dere at det var ny logo. Det er i orden. Er det ikke det? Det er greit at han ikke hadde fått med seg det. Du, og så må jeg si at jeg satt og hørte på deg. Vi har et sånt rom bak her hvor jeg hører hva du sier. Sitt og tjugtitter der bak, ja. Vi gjør det. Ja, ja, ja. Og da tenkte jeg at det er litt overraskende å høre en statsråd fra Fremskrittspartiet snakke med sånn glød om det nye skiftet, om det grønne skiftet, om hvordan vi skal ta klimaendringene på alvor. Men så kom du liksom tilbake i sånn FRP-stil igjen og sa at men alt skal skje uten statlige tilskudd. Nei, på, jo, det sa altså, ikke. Vi er bærekraftige. Statlige tilskudd, men på sikt må de nye teknologiløsningene stå på egne bein. Det er viktig å få med seg nyansene, det er ikke journalister. litt tabloid har vi lov å være. Ja, ja. Men du, men som statsråd, sa ikke du også at i 2017 så vil Enova ha ca. 2,6 milliarder kroner? Du venter deg resultater av det? Jeg venter meg resultat ut av det, og ikke minst så venter jeg meg resultat nå på det som går på teknologiutvikling, som blir litt nytt for Enova fremover. Det skal vi nok høre mer om i løpet av dagen. Og så er jeg veldig opptatt av at vi må klare å ha flere tanker i hodet samtidig. Og jeg er olje- og energiminister. Det betyr at vi fortsatt skal jobbe med olje og gass, men samtidig skal vi jobbe med den store langsiktige omstillingen til et fornybar samfunn, et lavutslippssamfunn. Og da må vi satse nå på å hjelpe fram ny teknologi. Og så må de teknologiene som da er så sterke at de vinner fram i markedet, være de som til slutt bidrar til de store kuttene og gjør at vi faktisk når målene våre i 2030 og 2050. Og oljeutvinning vil fremdeles være en aktuell del av Norges energiproduksjon. Oi, ja, i mange tiår. Slapp helt av. Olje og gass er viktig for Norge. Vi har enorme inntekter fra den sektoren. Hele velferdssamfunnet vårt er avhengig per nå av inntektene vi har fra olje og gass. Og det aller viktigste er at den sektoren besitter to viktige innsatsfaktorer i det grønne skiftet. Nemlig inntektene, verdiskapningen og kompetanse. Og de har jobbet mye med utslippskutt også i olje- og gassbransjen, og det kan vi dra inn i nye sektorer og nyttiggjøre oss det når vi nå skal gå mot lavutslippssamfunnet i 2050. Og den nye teknologien som du etterlyser, den vil også komme til bruk i olje- og gasssektoren. Der
kommer garantert til å skje mye spennende også fortsatt fremover. Vi holder jo også på fra myndighetenes side, for eksempel med CCS-prosjekt, altså Carbon Capture and Storage, eller fangst og lagring, om man vil på norsk, som kan bli veldig viktig innenfor petroleumsnæringen i fortsettelsen. Så det skjer veldig mye spennende på dette feltet, og forskning og utvikling, teknologiutvikling, er som jeg sa, en av hovedsatsingsområdene til denne regjeringen. Og det vil ta tid, men vi skal lykkes. Skjønner dere? Dere har litt å jobbe med fremover, alle sammen. Tusen takk skal du ha, statsråd Søviknes.